Hei, og velkommen til episode 32 av The Manager, hvor vi startet i bunn av, hvilken divisjon var det? Femte divisjon, med Rælingen. Vi har tatt Rælingen oppover, og vi har skiftet til Strømmen. En av reglene her er jo da at vi ikke har lov til oss å gjøre egentlig noen ting. Vi har en sportsdirektør som gjør alt for oss. Vi har kjørt denne her en del på Twitch, men på grunn av at jeg har litt dårlig tid, jeg ikke kan sitte ned en time, to timer i strekk, så jeg finner ut at jeg går litt tilbake til den gamle modellen, hvor jeg lager videoer og legger ut, så spiller jeg noen kamper selv utenfor, og så får dere en oppsummering av hvordan det har gått. Så vi, nå har det vært en stund siden, vi har gjennomført to kamper i OBOS-ligaen. Vi vant 3-1 over Kristiansund, og vi har tapt 2-1 borte mot Sogndal. Så da tenker jeg å gjennomføre i hvert fall Ranheim og Asker-kampen. Så ser vi, så gjør jeg noen kamper selv. Det kan jo hende at noen kamper er mer interessante enn andre, så kanskje vi bytte på litt rande. Men nå skal jeg prøve også at du får til litt oftere releaser av episoder og holde dem ned mot en halvtime per stykk, så dere ikke får med alt det tompratet imellom. Men det er jo veldig hyggelig å ha vært på Twitch og kunne prate med dere samtidig. Så at i hvert fall til fotballmanager 2019, så tror jeg kommer til å kjøre to forskjellige saver. En som jeg kjører på Twitch, og en som jeg kjører med episoder som jeg har på YouTube. Så hvis du ikke følger kanalen her, så vær så snill og subscribe på Jumpa sin YouTube-kanal. Eller så har vi Tøndjumpa på Twitch. Så tusen takk for at dere er med der. Det var riktig, vi startet jo i 5. divisjon i Akershus. Vi karret oss opp til Post-Nord-ligaen. Men når vi lå i angrep der for å få rykket opp, så fikk vi muligheten til å redde Strømmen. Og det så ut som vi sleit litt med både økonomi og eller vi sleit med økonomi, og da også det å få badges og kunne bli en bedre trener. Så jeg følte for oss så hadde vi behov for å flytte på oss. Hvis jeg er litt sånn anpusten akkurat nå, så har jeg bare vært ute og trent litt grann. Må komme i gang til fotballsesongen etter ferien også. Da er det sånn at jeg er trener til daglig i Ytre Rælingen, men jeg spiller også fotball for LSK Old Boys, og de akkurat nå så driver de med å dele serien, så vi får vel ikke nye kamper i september. Så et par intense uker nå, men 2-3 treninger i uka, så burde jeg være tipptopp for Old Boys i alle fall. Vi er ikke toppen av norskproduserte toppspillere, og vi har trekning i cupen nå. Kult, for håper vi får et lavt lag, 128 lag. Da trekker vi bare litt sånn til å begynne med her. Ingen av de her. Vi er vel såpass bra vi nå, at vi kommer til å få bortebane hvis vi trekker et dårlig lag. Men jeg vet ikke om vi blir gjort om til hjemmebane hvis vi trekker et elitserielag. Det tror jeg ikke. Selv som alle elitserielagene så langt har fått bortebane. Det er 71 lag igjen, ja. Rælingen skal faktisk møte Moss. Kult. Moss, der har jeg en del slekt, så det er alltid et lag vi liker at gjør det dårlig, men jeg skulle gjerne hatt det med Elitserien, og at de gjorde det dårlig i Elitserien, så du kan krige litt mer. De har gitt opp litt nå når de ligger så langt nede. 36 lag igjen, vi har ikke kommet enda. Bossekopp.
Lillestrøm møter NIH. Ullkisa mot Ullern. 17 lag igjen. Farsund skal møte de. Nei. HamKam. Vi skal møte, vi er trekt på hjemmebane nå til å begynne med, og vi skal møte Bærum. Og da fikk vi bortebane automatisk, selv om Bærum ligger i Norsk Tippingligaen avdeling 1. Det vil si at det er under Post Nord også, så Bærum bør vi ha en mulighet til å kunne ta. De møter vi allerede 13. april. Så da får vi med oss både Ranheim og Bærum-kampen i denne her runden. Og så får vi ta neste cup i neste episode. Det blir spennende. Jeg husker jo ikke helt laget mitt heller. Nå er det blitt så lenge siden. Jeg har 4 uker sommerferie og fulgt opp ellers, så blir det litt sånn. Og jeg har jo vært på hytta, som dere har sett på, hvis dere har sett den 50 pushups i 30 dager-serien som jeg og min jompa hadde, så har du sett hvor vi har vært, og der er det ikke mobildekning en gang, så der er vi utenfor alt som heter teknologiverden. Vi har vært hjemme om å få redigert noen filmer, og så laster de opp og stikker opp igjen. Men det var litt artig, den serien der, og vi gjorde litt armhevinger inne på butikken, rundt omkring på bussholdeplasser, i båten. Ja, så artig, men dessverre så ble det feil der, på grunn av sykdom til slutt. Følte at jeg ble litt bedre til å ta armhevinger, men nå har det gått noen uker uten, prøvde å ta litt i stad, det forsvinner fort, vil jeg si. Så det tok 10 år, stoppa der. Ranheim, Mikael Karlsen på toppen. Svær, tøff spiss. Kommer til å ha sjans. Vi er faktisk bitte små favoritter mot Ranheim. Thomas Lid Kleppe er manager på Ranheim. Vi har god samhandling her. Mumin, ja. Sundli, Jensen. Stafford er skadet. Hvem bør vi ha en som spiss da? Hvis vi bare ser hvilke spisser vi... Da er det han Ranheim. Nordremoen. Og han er vel litt talent å ha Nordremoen. Håvard Nordremoen. Inn i rekka der. Og han mener jeg... Ja, 2,5 kan kanskje bli bedre. Spennende, mye grønt oppover. Kilen, Vestvatten. Så har vi Lange og Evensen på sidene. Da er det vel bare å kjøre på. Vi må gi draktnummer til Nordremoen. Han fortjener ikke 10 her, men en 11 kan han få. Vi kjører samme taktikken som vi har kjørt nesten hele FM18. Mats Reginusen er innpå her også. Karl-Erik Eik. Fosnes er litt ukjent for meg, faktisk. Så håper jeg dere har meldt dere på Fantasy Premier League-serien vår. Vi trenger folk i serien. For å få til prat og tips til hverandre. Kielen, og her får innlegg. Evensen plukker ned, ut av Alexander. Alander! Sliten i armene etter. Opp på fjerdeplass, 1-0 over Ranheim, allerede etter 49. Nei, ikke 49 sekunder, under minutter vel nesten. Eggen Rismark får den ut der, Evensen. Alander ser nesten, så nesten offside ut, men var akkurat innenfor tydeligvis.
Vi må jo få gjort unna noen sesonger i Eliteserien før vi gir oss med denne saven, tenker jeg. Mortensen. Vegard Mortensen er det. Vestvatn stjeler ballen, får han ut. Halland ut på siden. Halland drar nedover på siden. Legger inn, og der er Alander igjen! Sogndal går opp i 1-0-ledelse over Mjøndalen. Vi kan så... Ja, vi har reprisen her. Halland, det var jo 2 igjen. 3 mot 2 der. Prøver å komme ned. Komme seg inn der, men det blir 2 mot 1 inne i boks. Overtall, og allerede etter 2.50 så leder vi 2-0 over Ranheim hjemme på Strømmen stadion. Og det er store nedbørsmengder, 9 grader. Alander blir spilt igjennom, skyter langt utenfor. Åtte-fem Alander der. Det er faktisk Ranheim som har ballen mest. De skyter, men treffer ikke mål. Vi har corner. Vestvatn tar inn her, og Jensen rett på Lenes. Kommer Ranheim der. Mumin kontrollerer. Horshall. Tar med seg Jensen. Over til Mumin igjen. Spiller kontrollert og rolig. Mumin. Lang ball opp. Halland får ned. Silkemykt. Strømstad. Altså, Alander setter den. Det var ikke Strømstad, i hvert fall. Det var det jeg leste for noe. Det var alt for fort for meg. Det er Mumin der. Lemper med venstrebeinet. Halland tar den rett ned der. Spiller inn i midten til Stensland. Alander får den. Og setter den i... Jeg tror jeg lurte keeperen litt. Keeperen forventet den litt motsatt hjørne, tenker jeg. Sundli har vi som midtstopper. Har gått til Ulkisa. Strømmen kjemper jo nå i virkeligheten helt i bånd, men har fått lånt seg to spillere fra Lillestrøm nå. Både SE og hvem flere var det? Rett på keeper. Nå har jeg glemt siste mann. Ja, det kan ikke ha vært god. Er det mulig å glemme såpass? Start leder 1-0 over Tromsø. Isak Lindberg. Hva tror dere? Kommer Lillestrøm til å rykke ned på ordentlig i år, eller ikke? Jeg har sett litt på det. Jeg tror faktisk kanskje Bodø-Glimt blir det laget Sandefjord og Bodø-Glimt som rykker rett ned, og Lillestrøm kommer på kvalikplassen. Synes jeg det ser ut som. Jensen over igjen. Jensen har avsluttet flere ganger, men det har vært for det meste på mål. Og laget mitt, Ytre Rælingen, fyller 100 år i år. Og vi er bedt som æresgjester til Lillestrømsen hjemmekamp mot Vålinga nå 2. september. Så da kommer det 150 personer fra Ytre Rælingen. Skal fylle den ene kortsida. Og så får vi komme på besøk. Det er veldig bra tiltak av Lillestrøm. Og fint at vi har blitt bedt i 100-årsjubileet vårt. Så skal vi ha en egen markering den 9. september. Stensland setter den. ...4-0 over Ranheim. Det hadde jeg ikke trodd, altså. Dette er overkjøring. Mumin. Lang ball igjennom, og se åpningen mellom her, men Stensland stikker mellom stopperne og setter den trygt. Kunne ha spilt den motsatt her og ta alle andre. Hadde vært 100% mål det også. Ellers så sitter jeg med fett caps. Jeg bor jo i fett, så... Etter årets 100-årssesong så får vi se om jeg kommer til å gjøre noe i fett, eller om jeg tar et år fri først og bare fokuserer på min egen spilling. Og så får jeg jo mer tid da,
Det blir ikke treninger og kamper i uka. Riksvoll der stikker av, tar med seg Carlsen, bommer, Riksvoll får den igjen helt over, Mortensen setter den fint i mål der, overspilt der Strømmen. Vi kan sette oss ned på kontringer, så jeg er litt mer fokusert bakover nå. Så kan vi ta og få litt mer konsentrasjon på gutta. Så skal vi ta og bytte noe her. Vi har jo flere. Gule kort. Så skal jeg bytte ut Kilen, som har gult kort og litt sliten. Så anbefaler jeg egentlig å få inn Sundli. Jeg lurer på om vi skal sette Alander der nede. Så tar vi og bytter Alander. Det hadde vært litt morsomt. Vi har jo han Ranheim. Må jo nesten, jeg hadde tenkt på han Nordromoen. Vi leder 4-1. Vi kjører Nordromoen der. To lange gult kort ute på venstre bekken. Der har vi rør som vi kan slenge inn. Start med det. Se om vi greier å holde på dette. Vestvatten tar corneren inn. Og Klabobab. Ny corner. Vi har 787 tilskuere på Strømmen stadion. Vestvatten tar corneren inn. Egen Rismark får den ut. Alander plukker opp. Nordromoen rekker ikke den. Litt dårlig avlevering. Ranheim kommer her nå. Riksvoll ned på siden. Får vi den ut. Ja, Evensen er på han. Og Hårsjold. Og Brøer får han ut. Panikk nå bak i forsvar. Be vi dem om å komprimere spillet sitt. Og så tar vi heller og setter over den til ultradefensivt de siste 6 minuttene. Opau legger han på bakre. Og i! Mumin får han ut igjen. Han er helt oppe i krysset. Fosnes, inn til Riksvoll. Nå har hun våknet skikkelig. Åh, Mats Reginsen, helt oppi. Helt oppi vinkeren nå igjen. Et minutt igjen. Dette bør vi ro i land. Selv om vi er under hardt press nå. 20 skudd av Ranheim. 6 på mål. Jeg synes dette er sånn veldig like tall. Men vi har vært litt mer effektive tidlig i kampen. Hårsjold ute og henter. Dette kan du bare drøye på. Inn til Sundli. Ut på venstre kanten. Der får ikke Nordromoen taken. Alander. Dårlig press, synes jeg. Kommer de igjennom igjen. Hårsjold. Ute. TV-redning. Den er grei. Ja, det var jo kanonbra. Og så har vi cupkampen mot Bærum. Det er jo ganske nærme neste seriekamp også. Ekstremt aggressiv. Det er så vann på gåsene. Driter i de andre. Vi spiller som vi ønsker å spille. Det er ikke noe... Vi er ikke noe, hva skal jeg si, vi gidder ikke å høre på de andre og gjøre som andre ønsker, vi må spille vårt spill. Det er tøft. Tøft fysisk og rett på mål. Blir det spennende om vi får til noen fine overganger når overgangsvinduet starter igjen. Kanskje litt tidlig å prate om det etter 3 spilte kamper. Jeg vet ikke engang... Så der!
Jakt på profesjonell kvalifikasjon, fullført nasjonal B-lisens. Da er det vel bare å be om det. Nei. Ok, da får jeg vente en måneds tid til før jeg spør han til. Trenger meg på treningsfeltet, fanken vi spiller jo dritbra. Ja, assistenten min gjør jo alt uansett. Lyn slo Fredrikstad der faktisk. Korsvoll gikk videre. Ikke noen sånne store ting, men gøy at Lyn kom videre. Hva de har på topp her? Gabriel Andersen. Ikke noen veldig kjente spillere for meg. Jeg håper noen fortsetter å lage alle divisjonene nedover, også på neste versjonen av fotballmanager. Bærum var nyopprykka, synes jeg det stod. Så de har vært ganske langt nede, ja. Den nyopprykka klubben Bærum. Så de rykka tydeligvis ned her, og så har de da rykka opp fra 4. divisjon. Igjen, opp i 3. Dette bør være Walk in the Park. Yes, vi får en. Jeg var enig i det. Hva får vi trent opp litt av treneren våre? Vi sjekker hvordan er økonomien i klubben. Vi er jo 10 millioner i pluss. Budsjett på 4. Vi bruker bare 60, er nesten 100 000 å bruke på lønnsbudsjettet. Her gjelder det for han godeste. Vår godeste. Hvor er sportsdirektøren? Der, Kristoffer Rogne. Vår godeste Kristoffer Rogne må se å få til et godt overgangsmarked for oss. Spillerne er litt slitne, ser vi. Skal vi gjøre noe bytter her? Ta bort sånn. Han mister Ranheim. Hvis vi bare kuler han med litt Halland der. Audun Ayer. Hvis vi prøver han i stedet for Vestvatten, for han er bare 91. Og så gjør vi ikke noen flere bytter, bare så vi ikke bytter for mye. Røer kunne vi kanskje ha fått inn på faktisk. På bekken. Han Ayer mener jeg er vel et litt sånn talent, er det ikke det? Jo, stort potensial på gutten. Skal vi se om han får til noe på midten der. Evensen. Kom igjen nå. Jevnt spilt. Veldig ingen sjanser i det hele tatt. Kan Ayer og Ranheim ødelegge så mye, altså?
vis litt lidenskap. Evensen kan spille videre med den skaden sin. Kommer en lang ball opp der. Hårskjold plukker. Hva gjør Hårskjold? Starter langt ut på kanten. Lange. Tar med seg Kilen. Tar med seg Stensland. Evensen. Ayer. Prøver en true ball, men får ikke til. Sundli bryter. Kilen igjen til Ayer. Ayer motsatt der. Lange kommer opp på venstre side. Legger inn på bakre. Der er Ranheim. Mister Ranheim. 1-0. Det var Ayer som fikk den ut. Lange som fikk den inn. Og Ranheim som satt den. Så to av de nye, begge de nye var involvert der i det målet. Så fikk jeg svar på tiltalen med en gang. Om jeg spør på om det var de som ødela. Engelsvold. Kom igjen nå. Knudsen, lang ball opp til Engebakk. Der. Mumin tar den. Spiller rolig bak her. Sundli, Mumin. Upresset opp til Ayer. Ayer snur seg. Slår gjennombrudd. Stensland er den raskest. Han kommer seg foran. Han skyter. I mål. 2-0. Herlig. Fin ball der, Ayer. Se, vi står der på streken. Og så greit. Kom akkurat. Akkurat foran Mr. Hummelvold. Sikkert gift med hu på TV-en. Får vi latt som, eller om det er sønnen. Da går vi til pause med 2-0-ledelse, ser det ut som. Og her gjelder det vel bare å skryte godt gutta. Få den til å komme i gang, og så får vi ta bytte før det går for lang tid. Ja, Evensen er litt sliten på siden. Kan kanskje gjøre det bytte allerede. Jeg vil ikke ta herfra, jeg vil gjerne se. Rør kan spille begge sider, men egentlig ikke wingback på den siden der. Så egentlig har vi ikke noe wingback på den høyre sida. Evensen slår inn. Alander. Ut. Oi, Engelsvold. Andersen blir bryter der syndelig foran. Nydelig. Ayer. Kilen. Kilen lobber igjennom. Gabriel Andersen skada. Synes Alander spiller dårlig. Pause. Taktikk. Vi får på Nordremoen i stedet for Alander foran der. Vi får inn. Tror vi tar inn Rør i stedet for Evensen på siden der. Så spiller vi litt til før vi tar neste bytte. Da er det rundt 70, tenker jeg. Skjer ikke mye denne kampen, men skal greie å roe inn 2-0. Ayer har faktisk 8-3. Jeg lurer på om vi skal få inn han Mr. Torsbakken i stedet for Kilen. Håper at vi ikke driter oss ut. Og så får vi be dem om å komprimere spillet. Stensland er igjennom. Prøver å lobbe Skogbakken, men får det ikke til. Så tar vi bare kjøre ultra defensivt når det er en 10 igjen. Eller skal vi vente hvis de skårer. Helt
kontra defensivt siste fire. Både Lange og Ayer er veldig slitne. Ayer har spilt i 9, altså. Det er jo antageligvis framtida. Og da er det fulltid. Vi er videre i cupen. Vi kan skryte av gutta våre. Og så kan vi se når trekning av cupen i morgen. Strøm beseirer 10 mannsterke Bærum. Men jeg fikk ikke med meg til å Har de fikk med rødt kort? Nei, de fikk bare skade på slutten. Det er et sånt tulleopplegg. Mange spørsmål skal uka. Å ja, hyggelig å høre navnet sitt. Mot HamKam, ja. HamKam er et morsomt lag. Kan jo ikke være negative til mulige overganger. Hornsletten ute til HamKam-jobben, det er vel egentlig ikke. Vi må først høre hva de har å si. Skal vi se trekning i andre runde. Da er det 65 lag igjen. Kjører vi på litt i begynnelsen her, sånn. Lillestrøm møter 9 eller ja, de har ikke spilt enda, nei. Det er fortsatt alt av det dårligste laget for hjemmekamp, ser det ut som. Eller nei, Molde, Orkla, det er vel bare... Jeg er ikke sikker. Kommer vi Sogndal, Asker, 23 lag igjen, Åsane, Oppsal kan vi godt ta. Vi kan ikke ta Brann. Ikke Strømsgodse. Follo er greit. Ok, vi fikk Follo. Follo som ligger i Norsk Tippingligaen, de også. Så det skal være overkommelig motstand. Det er 26. Så det er ikke så lenge til. Skal vi se på kalenderen. Ok, men da kommer jeg til å gjøre unna Asker og Bryne hjemme selv. Og så tar vi neste da, ses etter Follo og Tromsø-kampen. Tromsø som ligger i 10. plass. De sliter, men jeg har Vangberg som kaptein. Så da ses vi i neste episode. Tusen takk for at dere ser på. Husk å like, husk å subscribe, husk å kommentere og vær med. Og så gi meg gjerne tips til hva dere ønsker for Fotballmanager 2019. Ha det bra!